har et lite kurs i brøk og brøkregning som er lagd i januar 2014. Så det handler da om brøk og brøkregning, alt det her. Brøk og brøkregning. Det er beregnet på elever i ungdomsskolen som kanskje har hatt litt om brøk fra før. Det første vi skal se på her, det er hvordan man skriver en brøk. Brøk skrives for eksempel sånn som det her. Og da er det sånn at de forskjellige delene av det man skriver her, det har vært sitt navn. Hele greia kalles for en brøk. Denne brøken som jeg har skrevet her, den er da en ekte brøk. På toppen står teller, eller telleren. Og nederste tallet her, det som står her nede, kalles for nevneren. Og mellom de to så finner vi da en brøkstrek. Huskeregelen av fortelleren er på toppen, at nevneren står nederst. Så det er noe av det første du må lære deg når du begynner å holde på med brøk. Denne brøken leses da som 2, eller vi kan bruke bokstaver 2, tre deler. Tre deler. Noen sier da også to tredje deler. En sånn brøk kan tegnes. Og ofte så bruker man en sirkel for å tegne den. Og det kan være litt vanskelig å dele en sirkel i tre. Dette er bare en forklaring, så vi skal ikke være så fryktelig nøye i tegningene. Altså her har vi da en sirkel som er delt i tre. Tre deler, og det er like nevneren. Det er nevneren som forteller at de tingene vi snakker om her, det er tredjedeler. Altså, det er tre sånne for å få en hel. Mens telleren forteller hvor mange av delene vi har. 2 deler er lik telleren. Vi har 2 av 3, kan vi si, kakestykker. Det er det den brøken 2 tredjedeler forteller oss. Det går jo an å tegne det på andre måter, for eksempel sånn som det her, at du tar bare en liten rektangel, og så deler den i tre, cirka, og så skraverer eller fargelegger vi de delene vi har av alle sammen. Så her er jo også på en måte tegning av 2 tredjedeler. De her tingene er de første du må kunne når du begynner på med brøk. Du må vite hvordan, hva som er telleren og nevneren, hva brøkstreken er, hvordan man skriver en brøk, hvordan man leser det som står i brøken, og hvordan man enkelt kan tegne brøker. Så finnes det jo, kan du si, tre ulike måter å uttrykke tall som er brøka på. Det ene er det man kaller for en ekte brøk. Da er teller, altså det øverste tallet, den er mindre enn nevner. Så den som vi hadde her oppe, det er et eksempel på en ekte brøk.
Så har vi noe som kalles for en uekte brøk. Og da er telleren større enn nevneren, sant? Så vi har noe som er større enn en. Vi kan jo lage en til en uekte brøk her, for eksempel 4 tredeler. Hvis det øverste tallet er større enn det nederste tallet, så har vi en uekte brøk. Og egentlig er den brøken vi har, den har en verdi som er større enn 1. Så har vi også noe som kalles for blandet tall. Da har vi et helt tall og en brøk. Og den brøken er som regel en ekte brøk. Så et eksempel her, det er 2 og ja, for eksempel 3 femdeler. Skrives da sånn som det her. Så det her er da det man kaller for en blandet tall. Både helt tall og brøk. Og det her er de mest grunnleggende tingene om brøk når man begynner å se på det. Så på den siden som er her, da skal jeg lage noen oppgaver til deg som har med det her å gjøre. Den første oppgaven går på å sette navn på de forskjellige delene av en brøk. Sett navn på de ulike delene av brøken, det er oppgave 1. Ulike delene av brøken. Så skriver jeg da en brøk her. 3 åttedeler. Og så skal du liksom da sette navn på hva hele greia kalles for. Hva det nederste tallet kalles for. Hva den kalles for. Og hva det øverste tallet kalles for. Jeg skal lage en løsning her borte. Oppgave 2. Lag tegninger. Av disse brøkene. Da tar vi A, 1 fjerdedel, B, 2 femtedeler, og C, 3 femtedeler. Det gjør det så veldig vanskelig. Siste. Gi et eksempel på A, en uekte brøk, B, blandet tall, og C, en ekte brøk. Og det her er altså alle tre oppgavene er da ting som du må kunne før du går videre. Så jeg vil at du skal prøve å løse de her oppgavene før du går videre. Du kan gjerne se på det som står her mens du prøver det. Men bruk litt tid på å gjøre de her tingene her. Og når det tar sånne oppgaver som det her, så følger de jo ganske nært det lærestoffet som jeg har gjennomgått her. Og det er bare for at du skal kunne sette deg inn i det her som har med brøk å gjøre. Jeg håper du får til denne oppgaven.